Da skal jeg snakke litt om anatomi og fysiologi av brystet. Brystet kalles på latin for mamma, og flertallet av brystet er mammae. Brystet har som regel en dråpeformet fasong, og legger på utsida av pectoralis major, altså brystmuskelen. Brystet legger som regel mellom andre og sjette ribbein, og går ut fra sternum, altså brystbeinet, og ut mot armhulen, aksillen. Og området nært armhulen kalles da for den aksillære hale, eller axillary tail på engelsk. På utsida av brystet så har vi huden. Vi har mamillen, som er brystvorta. Så har du areola, som er området rundt brystvorten. Og på areola så har man ofte sånne små knuter, og de kalles for Montgomerys kjertler. I tillegg så har jeg skrevet opp den submammære vinkel, som på engelsk kalles for inframammary fold, som er da området der brystet slutter og møter brystveggen. Altså under brystet. På innsiden av brystet så har vi hovedsakelig tre ulike vev. Det er kjertelvev, bindevev og fettvev. Og det her, mengde vev av dette varierer mellom kvinner, blant annet ut fra hvilken alder man har, hvilken livsstil man har og genetikk. I litteraturen så kan det hende at man bruker litt andre benevnelser. Fettvev er jo ganske enkelt på engelsk fatty tissue. Kjertelvev er glandular tissue, mens bindevev er connective tissue. I tillegg så har vi noe som kalles for fibroglandular tissue, og da snakker man om både kjertelvev og bindevev. Kjertelvevet er den delen av brystet som er ansvarlig for melkeproduksjon. Kjertelvevet består av 10-20 lobes, eller lapper, som hver har sin melkegang, altså en dukt, som går ut til mamillen. Kjertelvevet, altså de her lappene, lobene, er igjen oppbygd av noe som kalles for Terminal Ductal Lobular Unit, eller enklere sagt TDLU. Her ser vi da dukten, altså melkegangen, og vi ser TDLU-en. Og TDLU-en består da igjen av ulike deler. Du har den ekstralobulære delen, som er her, og så har du den intralobulære delen, og så har du masse små acini som er inne her inne. Den ytterste delen av TDLU, den er sirkelen der, og det kaller vi for en lobulé. Og hvert bryst har mellom 10 og 100 lobuléer. Her ser vi en skjematisk tegning av brystet, hvor vi ser at fettvevet er gult, melkegangene er blå, kjertelvevet er lilla, og bindevevet er lyseblått. Og da ser vi det at støttevevet er med å støtte opp brystet og gir den karakteristiske formen på brystet. I tillegg på innsiden av brystet så har vi blodårer, nerver og lymfa. Brystet utvikles i puberteten og gjennomgår flere fysiologiske forandringer gjennom livet. Blant annet hvis man tar hormoner, når man er gravid, eller hvis man ammer. I tillegg så er det en prosess som foregår i overgangsalderen, som kalles for involusjon, lobulær involusjon. Det som skjer da er at kjertelvevet blir erstattet av fettvev. De her prosessene kan man også se i mammogrammene. Det at en eldre dame har mer fettvev enn en yngre dame som da har mer kjertelvev. Her ser vi et mammogram av brystet. Og her ser vi da de mørke områdene, det er fettvev. De lyse områdene, det er kjertelvev og bindevev, altså fibroglandular tissue. Ytterst har du mamillen, altså brystvorta. Og helt bakerst ser du pectoralis, altså brystmuskelen.